Velkommen til foresattemøte, der temaet hvordan vi kan få en god og inkluderende avgangsmarkering. Til å åpne møtet så har vi fått skoleeier, politiker og fylkesråd for utdanning og kompetanse, Heidi Vestby Nyhus, til å åpne møtet. Kjære foresatte til nye elever og dere som har elever i VG1 i Vikenskolen. For meg som fylkesråd for utdanning og kompetanse i Viken er det en stor glede å ønske velkommen til dette møtet med de viktigste støttespillerne for ungdommene våre. Dere er foreldre og foresatte til ungdom som vi er så heldige å ha og få som elever i våre videregående skoler. Og om ikke så alt for lenge, så er de russ. Vi vet at russefeiringa tar mye plass for elevene i videregående opplæring, både på godt og vondt. Det begynner tidlig, allerede i grunnskolen, som sikkert noen av dere kan kjenne dere igjen i. Det er en god del utfordringer med russefeiringa, og det er krevende for alle involverte. Dessverre så har russefeiringa ofte fått et negativt fokus, og for meg så er det viktig å vise til alt det gode som skjer i elevgruppene våre. Elevene i Viken og Oslo topper lista over fullført og bestått. Dette er elever som tar skolearbeidet seriøst, de har ambisiøse planer for fremtiden og ser verdien i opplæring. Og fokuset på opplæring og fremtidsmuligheter er det jeg ønsker å holde frem. Det er ikke slik at skolen skal tilrettelegge for festing. Vi driver opplæring, og det er de samme reglene som gjelder når du avslutter opplæringen som når du er midt i den. Ingen frikort fra ordensreglementet. Akkurat som det ikke er noe frikort eller egne regler når det gjelder politiets håndtering av saker. Handlinger får konsekvenser, også i skolen. Det er mye som skjer rundt ungdommene våre på videregående, og de må selv ta mer ansvar. Men det er viktig at de har noen å komme og snakke med om alt det som skjer. Når nye grenser skal utfordres, de skal ta lappen. De skal jobbe litt, og så skal de feste litt, passe på venner, kjærester, de skal trene, så skal de være litt på sosiale medier, og så skal de ha plass til skole oppi alt det andre. Det blir også mye snakk om russefeiring. I dag så vil dere få høre om det presset som de står i. Dere vil få høre om utestenging og ekskludering, pågående markedsaktører og kostnader, alkohol og rusbruk. Møtet i dag handler om å komme i forkant og hvordan dere som foresatte kan være en ressurs og støttespiller for ungdommene våre. Vi må jobbe sammen for at det blir en god og inkluderende avgangsfeiring for alle. Godt møte! I dag skal vi finne deres forventninger til russetida. Nå skal dere gå inn i gymsalen. Dere får en tusj, og så skal dere skrive på russedressen. Der skal dere skrive hva dere gleder dere til ved russetida. Så kos dere. Dette her blir bra. Denne gangen så skal vi skrive hva vi gruer oss til i russetida. Er det noen som vil dele hva de gleder seg til? Det jeg gleder meg til med russetiden er å gå i samme russedress hver dag i 2 måneder. Jeg gleder meg til å danse natten lang. Jeg gleder meg til å tilbringe tiden sammen med venner. Jeg gleder meg til samholdet. Det er jo veldig mye fint her. Det står veldig mye annet som folk gruer seg til også. Er det noen som vil dele det?
Jeg skrev at jeg gruer meg til de tilfellene man vet man ikke får være med. Altid. Hva tenker du på da? Enten man ikke har blitt invitert, eller kanskje ikke har råd, eller... Og så ser man det på sosiale medier i stedet for. Nei, det går jo alt for mye penger i van, russe, klær, dress og for mesteparten alkohol. Det var litt det samme som han sa. Jeg, liksom, jeg er litt redd for å ikke få vært med på så mye. Jeg gruer meg til doppress under russetiden. For jeg føler at det er en stor sjanse for at mange av mine venner og kanskje meg selv prøver ting man ikke egentlig har lyst til, fordi det oppstår et press. Jeg sier bare at jeg gruer meg til det sexpresset som oppstår under russetiden. Jeg gruer meg til å bli mentalt sliten. Jeg skrev at jeg er redd for å føle meg utenfor. Jeg skrev at jeg gruer meg til å skuffe foreldrene mine. Ikke at jeg planlegger å skuffe dem, men jeg er redd for at det fort kan skje når det blir sene kvelder på skoledager. De forventer å ha kanskje en sønn hjemme til midnatt når det er prøve dagen etter, men det er ikke sikkert alltid det kan skje når man føler at man må være med på alt, da, sånn som andre har sagt. Det kan være godt å føle at man ikke er den eneste som går rundt med bekymringer til russetiden. Så det var veldig fint å høre litt, egentlig som det ble nevnt, da, hva folk gleder seg til, men også veldig hva folk gruer seg til, og at man ikke er alene om det. Jeg heter Henrikke Bugde Aarseth og er en del av Ombudet for barn og unge i Viken. Og filmen du akkurat har sett, den spilte vi inn i fjor med de som skulle være russ. Og jeg synes det er veldig flott hvordan de turte å dele åpent og ærlig både om ting de gleder seg til og ting de gruer seg til. Og i dag så skal vi jo høre litt om hvordan ungdom ser på tiden på videregående skole og også feiringen. Og så skal vi høre fra de som er i laget rundt dem. Og førstemann ut, det er deg, Bodil Haug, leder av Ombudet for barn og unge. Ja, takk. Og jeg vil begynne med et sitat, jeg. Og det er fra Marte Spurklands bok Klassen. Skolen. 10 ganger, 38 uker. 1900 dager, tallfestet og oppstilt, ser det lite ut, bare en brøkdel av den tiden mennesker har på jord. Men alle som har gått på skolen eller har barn som går på skolen vet at det ikke er en lite eller ubetydelig del. Nettopp denne tiden, denne brøkdelen, er det som former en. På godt og vondt. Det beste av tiden og den verste. Ennå vet ikke elevene hvem de skal være i denne verden, som er i ferd med å åpne seg. På skolen skapes vinnere, tapere, middelhavsfarere, alfahanner, idealkvinner, broilere, bråkmakere. Her erfares kanskje de første store seire, men også de store nederlag. Noen vil for alltid bli i den rollen de inntok eller fikk i klasserommet. Andre bruker resten av livet på å bryte med dem. Jeg synes dette er et godt sitat og gjenspeiler. Ofte det er litt brutale, men også utrolig vakre som foregår i alle klasserommene da, rundt. Og du som ser på nå, er jo foreldre til noen som er enda på slutten av ungdomsskolen, eller skal inn i videregående skole. Og skal inn i akkurat dette her. Og vi er ombud for barn og unge, og er en tjeneste som har fått i oppgave av politikerne, til at vi skal være med å sikre at barn og unge har en trygg og god oppvekst og god utdanning. En slags vaktbikkje, en slags sikring eller pådriver. Og en av våre fremste oppgaver er nettopp å si fra når det er ting i samfunnet som vi ser, ikke er bra og er med å bryte dette. Og siden ombudet ble opprettet for 10 år siden, så ser vi at vi har fått flere og flere henvendelser om nettopp russetid. Og det er stemmer som kanskje ikke høres så godt, men de er mange. Det har blitt veldig mange. Og da er det jo dette motet da, som skal til for at vi skal klare å være gode foreldre. Hva skal til? For vi kjenner jo også veldig mange, og vi snakker nesten daglig med foreldre, som sier at de er i et krysspress som er helt umenneskelig. Som sier at de er nødt til å signere på avtaler, for de opplever at de ikke har noe valg. Dette skal ikke du som foreldre stå i alene. Og heldigvis så er det nå bevegelse. Vi ser at myndighetene, politikere, begynner å snakke om at kanskje skal vi gjøre noe med dette på vårt nivå,
fordi foreldre og skolen kan ikke klare det helt alene. Men hovedansvaret ligger hos skoleeier. Det er viktig å påpeke. For alle som går i skolen har rett til en betydningsfull plass. Og sånn er det ikke nå. Det å ha feire 13 års skolegang, det er en viktig overgang til noe nytt, noe annet. Og vi som er laget rundt dem, vi har mye vi skulle sagt fortsatt, om vi tør å si det. Vi må mote oss opp sammen, for vi trenger å være sammen i det som kommer. Og det gjør vi for hver og en av dem, og vi gjør det for alle. Lykke til. Tusen takk, Bodil. Det er så fint det du sier med at dette skal vi gjøre sammen. For det er jo nettopp det å stå alene som er alt for vanskelig når det har blitt såpass stort som det har blitt. Jeg har lyst til å dele noen sitater med dere, fordi vi har jobbet med dette her i noen år nå, og vi har snakket med over 1000 elever nå. Ungdommer som går på ungdomsskole, videregående skole, som er russ eller som har vært russ. Og vi tar med oss noen historier særlig, og der er det to sitater som vi fikk. Og det var en gutt på 16 som sa at jeg går på VG1 nå og har ingen russegruppe. Jeg kommer derfor ikke til å være russ, det er alt for kjent. Så var det en annen som sa at et av de største valgene du tar på videregående skole er om du skal være russ eller ikke. Det har alt å si for ditt sosiale liv. Og når man hører disse historiene om hvor vanskelig det kan være allerede fra ungdomsskolen og videregående skole, da kjenner jeg at her er det noe vi må samarbeide om og få til bedre. På russefeiringen kan selvfølgelig være kjempefint for mange, men vi vet dessverre at det er alt for mange som ikke har det fint i tiden før og under feiringen. Det er noen som opplever at ikke det er plass til meg, kanskje de ikke har økonomi nok eller har en gruppe å høre til. Kanskje deres religiøse eller kulturelle tilhørighet gjør at formen på feiringen ikke passer for dem. Nedsatt funksjonsevne eller andre ting som gjør at det er vanskelig å være med. Sånn kan vi ikke ha det. Feiringen skal jo være noe som er positivt, som gjør det gøy å være på skolen og feiringen. Men så ser vi det at noen er også med for å kunne være med, så er de med på grenseoverskridende handlinger. Og gjør ting man egentlig kjenner, at dette her, det vil jeg egentlig ikke være med på. Sånn som for eksempel å velge bort venninnen din, fordi du på den måten får plass i en gruppe. Og det kan også være med at man er med på opptaksprøver eller ruser seg uten at man også kjenner at det her er noe som jeg ikke er for. Og jeg tenker det at for å være inne, så skal det jo ikke være nødvendig å gjøre alt dette her. Det skal jo være en feiring der det er plass til alle, og det må vi hjelpe dem med. Vi ser det at russegensere og russeeffekter og russedrakter, det kommer allerede på VG1. Allerede da så har mange grupper satt seg, og man har kommet med egne navn. Og det er samme om man har valgt å ha en buss eller van, eller man er på en vandregruppe eller såkalt konseptgruppe. Er det egentlig innenforskap? Nei, sånn som vi ser det, så er det jo ekskludering satt i system. Vi kan skjønne at det er stas å ha en felles genser, men den genseren, den tror jeg vi helt fint skal klare å ha for avgangskullet på en skole. Og det å være stolt av kullet man er en del av, og det å være stolt av skolen man går på, det er jo ingenting bedre enn det. Uniformering, det viser ikke et fellesskap, men den viser hvem som er utenfor. Kan vi klare å lage dette fellesskapsfølelsen for avgangskullet vårt? For det å ha en fellesskapsfølelse, det handler ikke bare om at vi skal finne et sted russen kan være. Det er kjempeviktig at de har et felles sted å møtes. Men det handler om hvordan vi jobber med et trygt og godt skolemiljø fra første dag på videregående skole og gjennom disse 3 årene, og hvordan vi også stiller forventninger til våre ungdommer om å være den som inkluderer og bidrar positivt i miljøet. Det var en tidligere russepresident som sa det at hadde jeg visst det jeg vet i dag, så hadde jeg aldri valgt å feire på denne måten. Og det han mente, det var rett og slett det at han hadde hatt en feiring hvor det var så mye grupperinger som gjaldt. Det var ikke denne fellesskapsfeiringen som han hadde gledet seg til. Jeg synes det er så fint at du kan stå frem. Han hadde jo hatt mye fint på sin måte, men samtidig så han at dette her hadde vært noe helt annet enn han hadde trodd. Hvordan kan vi hjelpe dem å få den feiringen de faktisk har lyst til? Vi har noen veldig sterke markedsaktører som definerer feiringen. Og det er klart for dem så er det jo 40 000 russ hvert år. Det er big business. Her er det mye penger man kan tjene.
Og vi ser at de har en litt spesiell fremgangsmåte. De sender personlige meldinger til enkeltelever. Og du føler at her er det noen som virkelig vil hjelpe meg til å ha det gøy, ha en fin feiring. Kanskje de også lager russegrupper som er mange år frem i tid. Og så skal man kjenne allerede da på det stresset om at nå må du sette i gang og planlegge feiringen din og finne din gruppe. De driver ulovlig markedsføring. De oppsøker ungdom som er under 18 år og får de til å signere kontrakter, til å bli selgere for sine egne medungdom i lovnad om at de skal få gratis fester eller billigere utstyr. De inviterer til pizzakvelder for satsebussen når de er 16 år. Og så driver de med stressmarkedsføring overfor foreldre, at hvis ikke du signerer inn i morgen, så mister gjengen til sønnen din denne bussen og går til neste mann. Og for å da sørge for at sitt barn har en bra feiring og har det godt i miljøet sitt, så er man med på å signere det. Det er også helt ugreit og ulovlig å gjøre. Det finnes noen grupper som velger å ha det som kalles hemmelige kontrakter. Jeg har litt lyst til å fortelle om det, for på en måte så kan det være lurt hvis man velger å gå sammen om en russebuss eller van eller en gruppe og ha noen avtaler om hvordan er det vi vil være med hverandre. Men så er det også de som er mer negative, som man ikke får lov til å dele med foreldrene eller foresatte eller de rundt seg. Det var en gutt som var på en russebuss og var da på VG3, så nå var det rett før feiringen. 2 timer før du skulle slippe det endelige navnet sitt, fortalte han kjæresten sin hva navnet på bussen skulle være. Så dro de på fest, og så fikk en av gutta høre at han hadde fortalt det til kjæresten sin. Det som skjer da er at han må ut av bussen. Han mister de 80 000 kroner han har investert i denne bussen, og han får en bot på 6 000 kroner for å ha avslørt navnet til kjæresten sin. Så blir han så fortvilet at han kommer og forteller foreldrene sine om hva som har skjedd. Når gutta får vite dette her, så får han nye 12 000 kroner i bot for å ha avslørt og sagt noe som da innenfor kontrakten ikke var riktig å dele. Det er ikke sånne ting vi ønsker at våre barn og ungdommer skal lære. Vi vil at de skal lære heller hvordan å samarbeide godt og ha gode avtaler seg imellom. Dette er det viktig at vi vet, sånn at vi har mulighet til å komme i forkant og unngå sånt. Norge er faktisk det eneste landet i verden som feirer at vi er ferdig med skolen før vi er ferdig med skolen, og som feirer i grupper og ikke sammen som et fellesskap. Det er mye vi kan være stolte av med Norge, men akkurat dette her, tenker jeg, er noe vi burde endre på. Jeg har lyst til å vise nabolandene våre, Sverige og Danmark. Her, sånn ser deres feiring ut. Deres utgift i Danmark, det er å kjøpe en hvit studentlue. I Sverige så liker de også å ha hvite kjoler for jentene og dress for guttene. Og det er utgiften de har, i tillegg til selvfølgelig hvis du har lyst til å være med ut og ha fest. De har klassefester, de er sammen og feirer at de er ferdige med klassen sin med gjennom alle år, og de har avgangsball og er sammen der. Og bare det at det aldri er snakk om du skal være en gruppe eller ikke, og det er aldri snakk om at du skal ha masse penger for å være med, tenk så deilig det er for de. Og tenk deg de årene du kan ha fokus på skolen, i stedet for å være redd for om du kommer på en gruppe eller ikke. Her er det mange ting vi kan ta og følge opp, tenker jeg. Og god inspirasjon i nabolandene våre. Hva kan du gjøre? Jo, nå har du et barn som kanskje går på VG1, eller som skal begynne på videregående skole. Og er det én ting som foreldre kan bidra med, så er det jo nettopp det her å lage et fellesskap. Vi er vant til på grunnskole å være med og ha bursdager og aktiviteter som skjer, og så begynner de på videregående, og så trekker vi oss litt unna. Men det er da de trenger dere like mye. Og det å kanskje gå sammen og få til et godt foreldresamarbeid. Kanskje dere skal starte et FAU. Ha aktiviteter massevis den høsten. Bygg klassemiljø og kjenn de som går der. Kjenn navnene på klasseelevene som din ungdom må gå sammen med. Og ta med ungdommene. Tenk litt sammen de. Hvordan er det du har lyst til å ha det på videregående skole? Hva slags miljø vil dere være med på å skape? Og hva slags feiring vil dere ha? Bidra til og forvent inkludering av ungdommene. Og så ha et kodeord. Bli enige om et ord som gjør at hvis ungdommen din sier det til deg, så vet du at da skal du komme og hente. Det kan være så enkelt som det at ordet hamburger er noe som gjør at dere vet at sier barnet ditt det, så skal du komme. For eksempel at man er på fest og ungdommen føler seg utrygg, vil komme hjem. Så kan man si i telefonen at «Åh, jeg har så lyst på hamburger, kan vi ha det i morgen?» Og da vet mor at nå må jeg komme og hente deg. Og et sånt ord kan bety mye allerede nå, og det kan bety mye senere. Så slipper ungdommen selv å oppleve at den er den som er kjip, og foreldrene vet at du kan komme.
Takk. Det var litt av de opplevelsene og erfaringene vi har gjort sammen med ungdom. Og så ønsker vi da å gi ordet videre til nettopp de flotte ungdommene våre. Det er ingen som vet så godt hvordan det er å være ungdom som ungdom selv. Det er mye man kan glede seg til i ungdomstiden, og også kanskje noe man kan være litt bekymret for og til og med grue seg til. Og i dag så er vi så heldige å ha fått samlet en liten gjeng ungdommer som skal dele både gleder og bekymringer, og kanskje komme med noen gode råd gjennom denne samtalen også. Da gir jeg ordet til deg. Ja. Jeg heter Lukas. Jeg er fra Sarpsborg ungdomsråd og er nestleder der. Og jeg går på Sankt Olav videregående. Ja. Jeg heter Isabel og er fra Sarpsborg ungdomsråd, og jeg går da på Sankt Olav videregående skole. Ja, jeg heter Marte, og jeg går på Nesbru og sitter i hovedstyret i Viken som mediekontakt og er russepresident på Nesbru. Ja, jeg heter Erle. Jeg er også i russens hovedstyret i Viken som sekretær, og jeg er fra Nannestad videregående da, og er elever og steder der. Så flott! Det er jo engasjerte ungdommer vi har her. Men i dag så representerer dere ikke bare dere selv. Dere har jo snakket med masse ungdommer før vi møttes nå her i dag. Og skal løfte den ungdomsstemmen da, som dere har hatt både med ungdommer og med russ. Men så er jo jeg litt nysgjerrig da, for dere er jo de ferskeste på videregående skole i denne sammenhengen. Hvordan var det egentlig å begynne der? Altså, hva gledet dere til? Jeg gleder meg mest til å få egentlig en ny start da, og komme inn i et helt nytt miljø fra ungdomsskolen da, og møte nye folk og få meg nye venner. Mm. Og egentlig hele det og den overgangen fra ungdomsskolen til videregående da, hvor det begynner å bli litt mer seriøst. Mm. Så bra. Nei, jeg gleder meg hovedsakelig til å møte nye folk. Også jeg har valgt en linje som får meg, la meg gjøre det jeg liker best. Mm. Så det er også, jeg gleder meg veldig da til å ha en skolehverdag som jeg kan gjøre ting som gjør meg glad. Da. Mm. Så bra. Hvordan opplevde dere de rundt dere når de skulle velge linje og skole? Nei, altså vennene mine valgte jo utifra de linjene de interesserte seg for. Da. Mm. Men jeg har jo hørt at det er veldig mange som også velger linjer på grunn av russegrupper. Mm. Og for å komme inn i grupper, og det er forskjellige skoler for forskjellige grupper. Da. Mm. Hva tenker dere om det? Nei, altså jeg tenker det er veldig dumt sånn sett, for at du, når du begynner på videregående, så er det da 3-4 år du bruker til å utdanne deg, eller typ utdanne deg da, for også videre forhåpentligvis gå på en høyskole, universitet eller sånt, da, som da, dette da påvirker jo din livs videre. Så det er liksom viktig da også å tenke godt over hva du vil, ikke basere din fremtid på hva din venn i 10. klasse har lyst til. Kanskje ikke dere er venner når det går i andre, liksom. Ikke sant. Hvordan opplevde dere det, Marte og Erle? Tok de fleste dere kjenner og valgte linje ut fra interesser, eller var det også litt preget av russ, som de sier da? Jeg tror i hvert fall for min del så valgte jeg den skolen som jeg går på, fordi jeg alltid hadde lyst til å gå på den skolen. Mm. Og det er jo veldig mange, i hvert fall i Asker, så er det hovedsakelig mye studiespes. Og så er det jo idrett, så de fleste søker jo enten på skolen som er nærmest dem, mm. eller på skolen som har den linjen de vil gå på. Mm. Og at man kan jo på en måte være venner med folk på tvers av skoler uansett, eller være i russegrupper. Så i hvert fall når vi valgte skole, så hadde det egentlig ikke så veldig mye å si. Man søkte der man ville gå selv. Mm. Og så hvis noen av vennene dine ble med, så var det egentlig bare et bonus. Men det er jo alltid gøy å bli kjent med nye mennesker sånn uansett da. Mm. Ja, nei, jeg opplevde egentlig ikke at folk valgte skole for russegrupper og russebuss. Jeg personlig valgte jo den skolen jeg valgte, fordi det er den skolen, nærmeste skolen, da, som hadde den linjen jeg ville gå. Det var Nannestad videregående som hadde mediekommunikasjon. Men jeg har opplevd det at folk jeg kjenner valgte skole basert på hvilken skole kjæresten skulle gå på, hvilken linje kjæresten skulle gå på. Så nå i klassen min så er det to ekser i samme klasse. Så der ser du. Så det var jo en del som valgte basert på venner. Men det gjorde i hvert fall ikke jeg, for jeg tenkte at videregående skulle være noe der man får seg nye venner da, og nye bekjentskaper, og broaden your horizons. Mm. Så det er jo litt av hvert da, tror jeg. Ikke sant? Litt blandet. Ja. Og det er jo noe som dere sa også, det med at man har et nytt sted og nye muligheter. Det er sikkert fint å kjenne på det også. Mm. Men hvordan har dere kjent på det med russetid da? Er det mye snakk om russefeiring fra tidlig, eller er det noe vi... Ja.
sorry. Jeg føler jo at russetida har blitt en veldig stor del av videregående, på en måte, og at mange legger liksom russetida som en veldig stor del av det, da. Og at det starter jo dessverre veldig tidlig, og at man mister på en måte fokus på alle andre ting, og folk stresser med å komme seg inn i en gruppe, da, sånn at de ikke blir gruppeløse og blir holdt utstengt i russetida. Mm. Jeg selv merket jo press på det når jeg så at liksom alle andre venner mine var i grupper allerede, så følte jeg at nå må jeg komme meg inn i en gruppe snart. Mm. Ja, hvordan opplevdes det når vennene dine, altså mange, var i andre grupper fra før, da? Ja, jeg synes det var kjipt, da, for det er jo ikke så lett å komme seg inn i grupper heller, fordi du må jo kjenne mange og ha gode, ja, vennskap med mange, da, for å komme inn i en gruppe. Mm. Men jeg kom meg inn i en gruppe til slutt, og da fikk jeg liksom endelig puste litt, da. Ja. Da var, kjente du ikke så på stresset lenger? Nei. Men tror dere mange opplever det, at det er litt sånn stress på skolen? Ja. Ja. Jeg merker, jeg har jo andre venner som ikke er i grupper også, og jeg ser jo at de blir holdt utenfor og får ikke vært med like mye ut i helgen og sånn, for at folk henger jo med grupper, da. Ja. Ikke sant? Mm. Nei, altså, jeg går jo bare i første klasse nå. Så vi har jo ikke begynt sånn ordentlig, men jeg har jo venner og kjenner andre som har allerede startet en russegruppe, og har liksom satt seg at de skal vi være i gruppe med, og begynt å snakke om navn, buss, og da begynt å ta inn liksom leverandører av klær og sånne ting igjen, da. Men jeg og vennene mine, vi har liksom ikke tenkt så veldig mye på det. Vi tar litt som det kommer. Og vi vet liksom ikke hva vi gjør videre. Nei. Så det er sånn, tar det litt som det kommer egentlig. Jeg tror også det folk ikke skjønner er at hvis de starter så tidlig også, så er det veldig stor sjanse for at gruppene blir oppløst, da. Ja. Fordi at man vokser jo litt fra hverandre også, og man skjønner jo hvem man kommer overens med jo lenger man går på skolen. Ja, man vokser jo veldig på tiden fra man går i 10. trinn til man går på VG3. Mm. Så det er jo et veldig godt poeng du har der. Dere snakket jo litt om markedsaktører. Hvordan har dere opplevd det? Nei, masse meldinger på Instagram, da. Ja. Jeg vet ikke, du har fått... Ja, jeg er jo på buss, så det, jeg tror nok at folk som kanskje tydelig viser at de er på buss, eller i hvert fall hvis du er fra spesielle områder som markedsaktører vet at der er det mye busser, så er det lettere for å sende meldinger og sånn, og de er veldig gode til å på en måte lage meldinger veldig personlige, og føle at, og at jeg er den eneste som får denne meldingen. Og det er veldig sånn gråzone mye av på en måte, det de gjør, og sier at hvis man signerer sånn og sånn, så får man billigere deal, eller man får med en soundbox på kjøpet, eller et eller annet sånn. Og det gjør jo at veldig mange blir stresset med å danne busser og grupper og alt det, fordi markedsaktørene presser veldig på. Og det er jo, for dem så er det en veldig økonomisk god strategi, men det går jo veldig ut på en måte ungdom som er i veldig sårbare situasjoner. Ja. Som gjør at vi på en måte i dag nå må snakke om at ungdommer på ungdomsskolen allerede begynner å på en måte stresse med det, fordi markedsaktørene har veldig, veldig stor makt i russetiden. Ja. Er det, lager de noen grupper, eller er de mest på direkte? Altså, hvordan er det de går frem egentlig? Eller de er jo veldig på, eller først så begynner det sånn, med sånn direkte meldinger. Mm. Og så er de veldig sånn at, ja, men hvis du kjenner noen, så kan dere tjene penger på å verve de, for eksempel. Eller at de lager Facebook-grupper hvor det er en på en gruppe som skal på en måte være den som tar inn resten. Der skal det komme informasjon, og så kan personen som liksom rekrutterer de andre, får tjene penger på det selv. Så det er jo veldig, det er et veldig sånn pengespill i alt det her, at hvis du får med andre, så får du selv penger. Ikke sant? Men Erle, dere sitter jo i hovedstyret for Vikenrussen. Ja. Og dere har jo også som styre blitt kontaktet, da. Det har vi. Presidenten i styret fikk faktisk en melding fra, jeg tror det var Landstreff, som ville at vi skulle være sponsor for dem, da. Eller vi ambassadører for dem. Og da var det en veldig sneaky, ordlagt melding, da. Akkurat sånn som Marte sier, at det er, du skal på en måte føle deg veldig spesiell når du får den meldingen. Det var snakk om, ja, informasjonen om å være ambassadør, så var det sånn, selvfølgelig så skal dere få goder for å være med. Sånn med masse emoji-bruk og altså,
det blir jo veldig attraktivt tilbud. Vi takker jo nei til det der, fordi vi ønsker å være et upartisk styre da, som ikke har noen tilknytning til noen markedsaktører. Det er jo litt skummelt at de når ut sånn som det der til et styreorgan. En ting er russegrupper, men et hovedstyre for et fylke, det synes jeg er veldig skummelt altså, fordi det blir veldig vanskelig å kunne være upartisk når man har sånne dealer på siden da. Så det... Ja, det skjønner jeg. Og da ser vi jo at spektret da, fra dere er ungdomsskole og opp på VG1 til dere er ferdig russ nesten, så er de tett på. Hva tenker dere at man burde gjøre egentlig med det her da? Ja. Nei, altså, det er jo veldig sånn individuelt, for at du kan takke ja til det, og du kan takke nei til det. Kanskje det beste er jo å takke nei. På grunn av at det også allerede setter navn på en genser, liksom, som du da skal bruke gjennom 3 år, eller at du skal ha flere gensere, så blir det litt sånn, du knytter deg veldig opp mot det, og så blir det veldig press da, blant elever på skolen, at, liksom at de skal være i en gruppe, og at de skal liksom vise seg frem på det da. Så blir det liksom kanskje satt litt feil syn på det å være videregående elev. For at da blir det sånn, du blir presset på å være russ fra før du begynner på videregående. Ja. Og det skaper et falsk syn på at når du begynner første klasse, så er din 3 neste årene dine russetid, liksom. Mm. Så det er jo ikke bra. Ja, det sa jo du også, at det er noen som baserer personligheten sin på å være russ. Mm. Så det er klart at det er jo viktig å få frem hvordan man selv er, uavhengig av en feiring. Ja. Supert. Men så er det jo litt sånn, en ting er jo hvordan man kan bli påvirket av andre ungdommer og markedsaktører og alt dette der. Men så er det jo det nærmeste dere har da, det er jo foresatte. Hva tenker dere er viktig i den relasjonen med dem nå? Nei, det er jo veldig viktig at mamma, pappa eller hvem du bor med kan ha en god og tydelig samtale med ungdommen. For da kan dere kanskje komme frem til noe, selv om dere er uenige i diverse saker som da angår russetida for eksempel. Så det er liksom viktig at man har en god tone, og skal dere være uenige om noe? At liksom, greit, mamma sier en ting, men du mener en annen, at liksom dere kan komme til kompromisser da. Mm. Ja, for det er jo mange foreldre som tenker at det er helt uaktuelt at du skal tenke på russefeiring før du er på VG3, og buss kan du bare glemme. Hva skjer med dere da, hvis man får en sånn? Ja, du hadde jo veldig bra du sa på det. Ja, nei, hvis jeg synes jo at det er veldig, ja, det funker jo, det dytter jo egentlig barnet i motsatt retning, hvis du skal si at du ikke får lov til å være russ, du får ikke lov til å være på gruppe, du får ikke lov til å være på buss, det gjør jo egentlig bare at barnet gjør det på trass, gjør det likevel, de utagerer på en måte mer, så jeg synes egentlig det er veldig viktig at de skal ha en åpen dialog da, at dere kan sette dere ned ved middagsbordet, og bare snakke om hva angår russetiden, hva gleder du deg til, hva gruer du deg til. Mm. For jeg føler at mange foreldre, de leser en headline på VG, eller de leser i avisa alle masse fæle ting, da, skrekkehistorier, og tar utgangspunkt i det. Selv om det er jo enkeltilfeller, og ikke en generell guideline for russetiden. Mm. Så det er viktig å sette seg inn i miljøet der barnet ditt er, og sette inn i barnet ditt generelt, hva slags holdninger de har til russetiden, og hva slags planer de har. Mm. Og ta det derfra, egentlig. Mm. Fordi slår du hardt ned på det, og er du streng, så kommer du til å bare miste tillit, egentlig, da, synes jeg. Dere snakket jo litt om dette med foreldreskam. Ja. Ja, eller det er jo mange som, eller det er jo flere avisartikler hvor foreldre går hardt ut mot andre foreldre med å signere kontrakter for barna sine siden de ikke er 18 og mye sånt. Jeg tror at man skal ikke liksom skille på barn eller foreldre for å på en måte gjøre dette, fordi foreldre vil jo alltid det beste for sine egne barn, og det har jo på en måte alle foreldre forståelse for. Og det er veldig, jeg tror det er veldig vanskelig for foreldre å stå imot noe som er så stort, som på en måte russetiden og alt det rundt, og se at barnet ender utenfor fordi de ikke signerte på en eller annen kontrakt. Og at det er jo på en måte ikke foreldre sine feil at disse aktørene eller hvem som helst liksom begynner så tidlig, og at foreldre skal på en måte ikke føle skam på at de gjør det, fordi
barna blir jo veldig, på en måte, de blir jo veldig glad når foreldre først velger å gjøre det. Men at det er på en måte større, holdt jeg på å si, makter da, som på en måte må gripe inn for at foreldre skal slippe å føle skam og føle at hvis ikke de gjør dette, så har på en måte ikke barna dine noen venner eller venn de skal være med på videregående. Ikke sant? Så fint, takk. Men jeg lurer jo litt på da, sånn avslutningsvis, det med å ha en god relasjon med mamma og pappa, eller foresatte da, hva tenker dere er viktig sånn, som de må få, eller huske på nå i tiden som kommer? Ja, at de skal kunne være, at man kan kunne være trygg med dem da, og at man kan kunne ringe dem hvis det skjer noe. Mm. Og at de er de første du ringer til da, sånn at du ikke havner i en grøft eller et eller annet sted og ikke har noen du kan kontakte da. Mm. Nei, jeg er enig i hva hun sier, for det er at du kommer over så mye fælt, kan du gjøre. Men det er jo også mye bra. Så det er liksom det at dere må bare prøve å se positivt på det. Og liksom tenke at og stole på at ungdommen din kan ta de rette valgene. Og selvfølgelig, ikke alle gjør det. Men det er i hvert fall det å vise litt tillit til dem da. Og hvis det skulle skje noe at dere er klare til å hjelpe, og når de kommer hjem, i stedet for å stå og kjefte på dem, fordi de har drukket for mye, eller sånn at noen kommer inn med et glass vann, prøv å være en støttespiller, ikke liksom, noen som skal prøve å angripe dem. Da. Men det er jo litt vanskelig da, for oss foresatt å på en måte være litt sånn, alt skal være så greit. Så jeg tenker at hvis man kjenner da, som at det her var, jeg er bekymret, jeg synes dette er vanskelig. Hva kan en forelder, hva er viktig for deres relasjon da? Hva kan dere ungdommer gjøre? Altså, det jeg tenker kanskje er best, er jo da at dere sier ungdommer kommer hjem, og kanskje er godt bruset, og venter de dagen etterpå og faktisk setter seg sammen og snakker om det, og faktisk få frem sine meninger om det, og si at jeg synes ikke det her er greit, liksom. Og da, kanskje ikke denne heve stemmen og gape på dem, for det blir jo da veldig, veldig sånn på mentalt helse også. Så det er liksom viktig at vi kan snakke sammen og fortelle hva vi mener, uten å bli sint og sur på hverandre. Og egentlig bare være åpne om sånne ting. Mm. Og hva bør du gjøre for å gi dere en god start på videregående da? Hvor dere ikke kjenner på det russestresset? Tenk gjennom ordentlig. Tenk 2-3 ganger at jeg har lyst til å gå den linja på grunn av det og det. Ikke på grunn av det skal være russ. Og ta det litt som det kommer, liksom. For at du har ikke travelt, du har 3 år på det. Og så må man huske på det også, at etter de 3 årene på videregående, så er det ingen som husker om du var på buss, eller om du var vandrer, liksom. Det har ingenting å si. Mm. Det er over. Ja. Ikke sant? Tusen takk. Det var kjempefint at dere kunne dele deres tanker. Og dere representerer jo mange ungdommer her med det dere har fortalt i dag, så det synes jeg er kjempefint. Nå har vi nettopp hørt en del av hva ungdommen opplever. Og er det en som er tett på nettopp det ungdommen opplever hver eneste dag på videregående skole, det er rektor Katrine Kittelsen Sanjani. Og nå skal vi høre litt om de opplevelsene hun har som rektor. Ja, jeg har lyst til å presentere litt på vegne av rektorene. Jeg er rektor på en videregående skole i Asker til Katrine Sanjani. Og jeg og mine rektorkolleger, vi ser jo det at russegrupper og det å være russ kan være hyggelig for veldig mange. Men vi er også bekymret fordi vi ser at denne måten å samles på bidrar til ekskludering for en del. Den bidrar til emosjonelle problemer for ganske mange. For veldig mange bidrar den til svakere skoleprestasjoner, og det bekymrer oss jo selvfølgelig kanskje aller mest. Men også rus og annen risikofylt atferd er et problem for alt for mange. Så jeg har lyst til å gi dere et lite innblikk i hvordan vi ser dette, og hva dere som foreldre kan gjøre for å forebygge. Først litt om det med ekskludering og emosjonelle problemer, som er viktig at man er klar over, sånn at man kan ta gode valg. Vi ser jo nå at bussene er blitt alt for toneangivende. Det betyr at de setter standarden for hvordan ting skal være for veldig mange. Russefeiringen kan dermed bli alt for ressurskrevende, og da går det både på innsats, hvor mye man bruker energien sin på det, men også tid og veldig ofte også mye penger. Skolen nedprioriteres av mange i russetida. Nå er vi jo midt oppi det, og elevene veksler altså mellom å ha heldagsprøver og være på russefeiring
i større eller mindre grad. Og det veldig, veldig krevende. Alt for krevende. Vi ser en økt rusbruk. Vi ser at det spredning av bilder og film på digitale medier. Og vi ser andre krenkelser i forbindelse med russefeiringen. Og det ikke bare under russefeiringen, men også opp mot russefeiringen. Mange elever opplever det vanskelig allerede i VG1 knyttet til disse problemstillingene. Det sterke markedskrefter som styrer feiringen, og mange av markedskreftene går direkte på ungdommene, og det krever mye av dem. Men mange går også via eldre elever som markedsfører på vegne av de store firmaene. Og det veldig krevende og utfordrende, og det vanskelig for oss da å styre det sånn som ungdommene egentlig burde ha det og ønsker å ha det. Vi ser også utfordringer knyttet til det med å være på en gruppe. Mange er veldig opptatt av å være innenfor i en gruppe. Og jeg vet også at mange foreldre synes at det veldig trygt og godt når ungdommen kommer inn i en gruppe og på en måte en del av en vennegjeng. Og det forstår jeg godt at mange synes fint. Men investeringen man må gjøre for å være i denne gruppen kan være utfordrende. Og mange melder om at selv om man egentlig inne, så kan man bli påvirket til å gjøre ting man ellers ikke ville gjort. Altså det gruppepresset blir veldig sterkt. For eksempel gruppepress i forhold til at du ikke kan ta med hvem som helst inn som ikke i gruppa. Det synes de vanskelig. De som står utenfor en gruppe synes også det vanskelig. De kan oppleve det vanskelig å komme på skolen og merke på at utenforskapet forsterkes der. Så det en utfordring både de som innenfor og de som utenfor. Og jeg vil at dere som foresatte til elever som ikke russ enda, skal vite at på alle de videregående skolene i Viken, så jobber vi som rektorer med skolemiljø. Og jeg vil nesten med hånden på hjertet si at vi som rektorer kan love dere foreldre at vi gjør alt vi kan for at alle elever skal ha det trygt og godt, uavhengig av russegruppetilhørighet. Vi opererer jo etter opplæringslovens paragraf 9a, og vi forpliktet på det jeg nå akkurat har sagt. Så dere kan være trygge på at ungdommene dere skal ha det godt og trygt, selv om det et russefokus. Noe av det som veldig mange skoler gjør, og min skole inkludert, det å ha en felles skolegenser. Dere ser bildet av vår her. Og det jo som en motvekt til gruppeuniformering i form av russeklær og effekter som ikke viser dette fellesskapet, men som viser hvem som inne og ute. På en skole hvor man går, så kan man da ha den genseren. Og mange skoler gjør også sånn at avgangselevene har skolegenser, kanskje i stedet for disse russegruppegenserne da. En annen ting som vi jobber mye med å etablere sterke klassemiljøer. Og vi oppfordrer til at klassene skal samles også utenom skoletid. Vi gjør jo selvfølgelig veldig mye gøy på skolen. Vi har klassens time, vi har turnering, vi har klassekonkurranse. Vi gjør mange ting for å styrke klassemiljøet. Og dere foreldre, når dere blir foresatte til ungdommer på videregående, kan bidra til å hjelpe dem til å samles privat. Og at det klassen som da stammen av de som skal møtes. For det også gir en trygghet å være en del av en klasse, for da man automatisk invitert. Disse felles arrangementene der klassene samles, det skal være rammen. Og dere foreldre kan hjelpe til med det og videreføre det gode arbeidet som man gjør i grunnskolen, også inn i videregående. Det har veldig stor verdi. Det betyr ikke at ikke man kan møtes med venner som på kryss og tvers av klasser, eller skoler for den saks skyld. Men det at man møtes jevnlig sammen med klassen med på å bygge en robust og sterk ungdomskultur som en kontrast eller en motvekt til denne russegrupperingen. Og det å ha rusfrie aktiviteter på skolen og i nærområdet for hele trinnet også noen ting som vi som rektorer jobber mye med. Og vi opptatt av at russen i kommunen skal ha et tilbud. Og mange kommuner gjør mye rundt det nå. I Asker kommune det russekro, som også kan være fint rusfritt arrangement. Det har man også på Nesodden og flere steder hvor det mye god kommunikasjon med kommunen. Så det mye vi kan gjøre for å gi elevene og ungdommene dette tilbudet da.
Dere som foresatte kan altså hjelpe til med å styrke klasse- og skolemiljø og dempe dette russefokuset. Og hvordan kan dere gjøre det? Jo, hjelpe ungdommene i å inkludere alle når de skal samles sosialt. Og når jeg sier alle, så er jo klassen veldig lett og bra å kunne bruke, fordi klassen er en ferdig enhet som skolen har etablert. Men dersom ikke klassen skal møtes, men man har lyst til å invitere venner fra barneskolen eller håndballlaget eller hva det er, tenk igjennom og snakk med ungdommene om, er det nå noen som ikke er inkludert, som vi kan ta med? Det å unngå at ungdommene planlegger grupper, bussgrupper, men heller støtte opp under klasse- og skolemiljø, er også veldig viktig. Dere vil kanskje møte på en sånn stressfaktor fra ungdommene som sier at nå som vi begynner på videregående, da er det kjempeviktig at jeg kommer meg inn i en gruppe. Med det jeg nå har sagt til dere, så kan dere kanskje være mer trygge i å si til ungdommene at det er ikke sikkert det er så farlig, for det er så mange andre arenaer. Her ser dere bildet av fjorårets russekull på Asker videregående skole. Og det var en bra gjeng som hadde det fint i klassen og på tvers av klassen, men også i grupper, og gruppene var også flinke til å ta med hverandre. Og det er takket være en innsats fra foreldre, fra skolens ansatte og fra ungdommene selv, ikke minst. Så det er noe dere kan være med på å støtte opp under og trygge dem på at de kan tro på. For det er kanskje der det går mest. De tror liksom ikke helt på at det kan være tilfellet, at man kan ha det gøy sammen med klassen sin eller kule sitt. Så for å få til dette så trenger vi faktisk at dere hjelper dem med å trygge at dette går fint. Jeg kan ha det trivelig med klassen min. Og dempe det stresset på å måtte komme seg inn i en gruppe og tenke seg om en ekstra gang før man da involverer seg i en kostnads- og innsatskrevende russegruppe. Jeg sier ikke at russegrupper er veldig feil, men jeg sier at det er veldig ofte sånn at man blir fanget i noen ting som gjør at man må ekskludere noen, åpenbart. En gruppe for at det skal være en gruppe, så kan det ikke være alt for mange, og da blir det ofte utfordrende for mange ungdommer. Både de som står innenfor, og de som er utenfor. Så det at dere kan ha en ryggrad på det, og snakke med ungdommen deres, og tro på at det går an å vente litt, det er mitt viktigste budskap til dere som foreldre. Og lykke til med det videre arbeidet med de flotte ungdommene deres. Tusen takk. Det var veldig fint å få høre hva en rektor opplever i sin hverdag med nye elever, og også de som har valgt å være russ. Og så er det deg, Tone-Lise Jacobsen. Du er helsesykepleier i Asker, og har også møtt mange ungdommer om deres gleder og sorger. Og vi skal høre litt om hva du tenker og råder oss til her i dag. Først og fremst vil jeg takke for muligheten til å si noe om et tema som har engasjert meg snart i 8 år. Jeg har forsøkt å ropt ut min vrede rundt russebuss og ekskludering siden i 2015. Den gang så sa jeg at før jeg blir pensjonist, så skal jeg få slutt på russebuss. Mykje bra skjer rundt omkring i landet, så nå begynner jeg å få trua. De fleste av dere har fått med dere medias fokus på avgangsferien, og hvordan det påvirker ungdommene våre. Jeg skal likevel komme med et kjapt innblikk i hverdagen som helsesykepleier på Asker videregående skole, som er en skole med mye fokus på russebuss. Jeg vet at det er mye positivt med å være på russebuss, men etter 15 års erfaring som helsesykepleier på videregående skole, så tillater meg å være klinkende klar på én ting. Russebuss og etter hvert vandregruppe og konsept. Gruppe det ekskluderer, og det er mobbing satt i system. Det påvirker ungdommene gjennom hele videregående skole. Det skaper ensomme og triste ungdommer som sitter på toalettet alene i friminuttene og gråter. De sitter hjemme hver i helg og ser bestevenn ha det gøy med russebussen. Det stemmes ut og inn. Bursdager, julebord og nyttår og lunsjen, ja, den tilbringes bare med russebussen. Jeg tenker at det at ungdommer dropper bestevennen sin for å sikre sin egen plass i fellesskapet, det sier noe om den ekstreme kraften det er i denne dynamikken. Ensomhet og utenforskap er vår verste fiende. Russekonseptet, ja, det bygger opp om dette. Dette kan ikke fortsette, og vi må gjøre noe med det her, og ellers så går dette veldig ille.
For å sette litt på spissen, så pleier jeg å si at de ungdommene, de sitter på kontoret mitt om de på buss eller ei. Fordi at de som på buss, de må jobbe ganske mange timer for å få inn disse 60 000, kanskje 80 000. De blir utslitt, stresset og leisa. Og jeg har gjort meg noen refleksjoner i den senere tid rundt om at vi i økende grad må drive med tilrettelegging for utslitte elever som jobber alt for mye på grunn av russebuss. Dette riktig bruk av ressurser? De som ikke blir valgt, eller de som blir ekskludert, det har det vært belyst mye i media de senere årene, så det skal jeg ikke si så veldig mye mer om. Men ungdommene jeg møter, de forteller at de prøver hardt hver dag for å bli akseptert i russegruppa. Det som å gå på en audition hver dag. Jeg kan ikke ha en dårlig dag. Og man må være noe man ikke i håp om å få innpass i gruppa. Og jeg har aldri snakket med så mange triste og ensomme ungdommer fra VG1 som jeg har gjort de siste årene. Og jeg opplever at kraften i ekskluderingen har blitt mer nådeløs. Vi ser at ungdom de velger videregående skoler ut fra hvilke skoler som har status ut fra russebuss. Og jeg blir kontaktet av fortvilte foreldre som ønsker råd hvordan de skal stå i utfordringen som kommer opp i forhold til valg av skole ut fra ønsket om å gå på en skole med høy status i forhold til russebuss. Og foreldre ber om råd i forhold til utfordringen rundt at de ønsker ikke at ungdommen deres skal være på buss. Og de fortvilt for at de føler seg presset til å signere på russebusskontrakter. Og da har jeg bare lyst til å stoppe opp og være veldig klar på det, at det må dere ikke gjøre. Ikke signere på kontrakter for russebusser. Gleden dermed stor når vi ser hvor mye som skjer rundt i landet for å få endret på dagens feire. Mye takket være ombudets fantastiske jobb. Og ikke minst alt det fine som skjer rundt omkring på skolen, med holdningsskapens arbeid fra ungdommen selv, foreldre som engasjerer seg, markedsaktørene kikkes i kortene, og politikerne utfordres fra flere kanter og kommer mer og mer på banen. På Asker videregående, hvor jeg helsesykepleier, så dannet vi i høst en arbeidsgruppe for en annerledes avgangsmarkering. Der sitter foreldre fra alle trinn, også fra ungdomsskolen. Det rektorer og rådgivere fra ungdomsskolen og videregående skoler, miljøarbeidere. Og etter hvert nå så har vi hatt med hovedpersonene, ungdommene selv. Det har vært helt fra 9. og 10. trinn, fra VG1 og VG2 og VG3. Det en veldig meningsfull gruppe, og har mange fine tiltak har kommet ut fra denne gruppa. Så det har jeg bare lyst til å anbefale dere rundt omkring i landet. Det veldig nyttig å jobbe sammen med på tvers fra ungdomsskolen og med ungdommen selv til stede. Og vi deler gjerne av våre erfaringer om noen skal være interessert i det. Ellers så vil jeg jo råde dere som har barn på ungdomsskolen og i VG1 og følg Facebook-siden på det som heter Russeforeldre på 2020-tallet. Der er det masse nyttig å lese. Og til dere som har ungdomsskole og har ungdommer som nå skal begynne på videregående, så tenker jeg fortsett å henge på, fortsett å følge opp og være de kjipe foreldrene som tør å sette grenser. Ikke tenk at nå er poden blitt så stor at nå kan vi puste litt ut. Jeg mener jo at jeg har oppskrifter på hvordan vi skal få til denne endringen. I tillegg til alle de mange tiltakene som blir litt innført rundt omkring på skolene, hvor vi ser at foreldrene involveres, ungdommens fokus på å øke inkludering, så mener jeg at de som bestemmer i dette landet, de må ta ansvar og bevilge penger til attraktive arrangementer som ikke innbefatter buss. Det jo dette ungdommen selv også nå setter ord på at de ønsker seg. For eksempel russekro, eller at de får festivaler eller får områder som de får lov å være som ikke innbefatter buss. Det være seg i Oslo har jeg sett at de ønsker for eksempel Rådhusplassen i Asker og Bærum, for eksempel for Kalvøya, sånn at de får sted å være som ikke innbefatter buss. Og så mener jeg at det galskap at vi lar ungdommen våres feste 4 uker før eksamen.
så flytt feiringen til etter eksamen. Det politiske partiet som tar denne saken tror jeg gjør en brakvalg. Og så mener jeg at vi må forby rullende diskotek i 80 km i timen. Må det i alvorlig ulykke til før vi stopper for galskapen. Og så må markedskreftene reguleres. Nå som russebussene snart er på jul, så har jeg lyst til å si til dere foreldre at ungdommer fra ungdomsskolen og VG1 skal ikke rulle med russen. Vi vet at det kan være krav om motytelser som ikke er så greit for disse ungdommene. Så de skal ikke rulle med russen. Jeg kunne snakket om dette i timesvis, det skal jeg ikke. Til slutt så har jeg bare lyst til å understreke en ting, og det er at ungdommene, de skal vi ikke klandre. De er et produkt av det tida de har vokst opp i. Nå må de voksne som bestemmer dette landet ta ansvar. Hvor lenge skal samfunnet sitte på sidelinje og se på dette gigantiske sosiale eksperimentet som ser ut til å være ute av kontroll, var det to mødre som spurte om i en kronikk. Mye bra er som sagt på gang, og jeg vel å tro at dette blir som røykeloven. At om vi noen år ser tilbake, så tenker vi hva i Herrens navn var det vi drev på med. Så til slutt, husk at dere som foreldre alltid kan ta kontakt med skolen, eller oss som helsesykepleiere, hvis dere skulle ha behov for litt bistand. Masse lykke til med ungdommen deres. En ting som er viktig for oss foreldre og foresatte, det er jo det å vite at barnet vårt er trygt. Og er det en god samarbeidspartner vi har, så er det jo politiet. Jeg synes politiet er veldig gode på å ha det tydelige budskapet om at de vil ungdommen vel, og samarbeider også godt med ungdom. Og vi har vært heldige og vært mye sammen med dere når vi har møtt ungdom og russ. Og i dag så skal du gi litt gode råd, Jan Kevin Brunvoll. Du er fra Øst politidistrikt. Og gi oss litt råd hvordan vi kan skape en trygg hverdag for våre ungdommer da. Takk, Henrikke. Ja, det er litt uvanlig egentlig å skal holde et innlegg for foreldre til tiendeklassinger når det gjelder russ. Men vi ser jo det nå at russetiden er jo ikke lenger den måneden hvor jeg var russ i 1987. Russetida var jo nå tydeligvis i mange, mange år. Og så er det jo sånn at vi politiet må ta oss litt selv i dette her, fordi når media ringer og det har vært ungdomsfest et eller annet sted som har gått over styr, og så er det enten tiendeklassinger eller første videregående elever, så er det jo egentlig arrangert som en russefest, og politiet formidler det som en russefest. Men det er jo feil. Man er ikke russ før man går i tredje videregående. Det med uro vi ser at kommersielle aktører begynner å jobbe med ungdommene deres allerede fra 10. klasse. Og det har seg slik at når vi begynte å formidle budskap ut til 10. klassinger, så begynte de kommersielle aktørene å se på 7. eller 8. klassinger. Fordi da skulle de komme oss i forkant. Og så er det jo sånn at dette med å være russ har blitt noe stort nå. Og ungene, det begynner tidlig fra man samler russekort til man begynner på ungdomsskolen og skal endelig nå. Er det vår tur? Nå må vi begynne å planlegge for russetida som vi skal ha om x antall år. Og dette ser de kommersielle aktørene, og de går inn hardt for å kapre ungdommene deres, og for å få så mye penger som overhodet mulig ut av dem. Det begynner tidlig med dugnader, innsamling av penger, og sågar man begynner å vurdere hvilken skole skal jeg gå på for å være på den kuleste russebussen. De kommersielle aktørene selger ofte
bruktvare, som for eksempel en buss. En buss som egentlig skulle vært kjørt på skraphaugen og skrota, får nytt liv som russebuss. Mange av disse russebussene er trafikkfarlige. Ja, de godkjennes av Statens vegvesen, og da bør jo alt være ok. Men etter at de har vært godkjent av Statens vegvesen, så går de gjennom ytterligere forandringer på russebussene som ikke Statens vegvesen nødvendigvis har kontroll på. Hvorfor opererer de kommersielle aktørene på den måten? Vel, det er jo profitt. Og vi ser at veldig mange av disse kommersielle aktørene, det er unge mennesker som for så vidt ikke har vært, det er ikke så lenge siden de var russ selv. De tilbyr kontrakter til ungdommene deres. Kontrakter som dere foreldre aldri ville ha skrevet under på. Det er kontrakter som er formulert på en sånn måte at ja, ting ser kanskje greit ut, men de er faktisk formulert på den måten at de fraskriver seg alt ansvar. Alt ansvar lempes over på deres ungdommer. Det vær seg spesielt innenfor da russebusskonseptene. De kommersielle aktørene henter inn underleverandører som skal utføre jobbene. Og vi har opplevd at ungdom har nesten vært ferdig med russebussen, og det skal være slipp, bare for at underleverandøren eller den kommersielle aktøren ringer og sier at vi må ha 70 000 mer vi nå. Skal vi ferdigstille denne bussen, for vi har tatt for lite for dette her. Protesterer ungdommen deres? Nei. De velger faktisk å ta det skrittet og gjøre en kronerulling og betale. Fordi dette kan ødelegge hele russetida. Og det er ikke bare innenfor russebusskonseptet vi ser disse tingene. Vi ser dette også ved for eksempel bestilling av russelåt, hvor de betaler på forhånd titusener av kroner og ender opp med ingen låt. Det har blitt en stor industri rundt russen og deres ungdommer. Og det eneste aktørene tenker på, det er å tjene mest mulig penger. Og så er det jo sånn at deres ungdommer er en veldig tidlig fase for eventuelt å begynne å planlegge russetida. 4-5 år fram i tid. Og det er viktig at dere foreldre da vet hva som foregår, og det er viktig at dere er på ungdommen deres, følger opp ungdommen deres og støtter dem i de valgene de skal ta fremover. Ønskesensariet til politiet er at russetiden begynner når den skal i tredje. Men dessverre, de kommersielle aktørene har klart å flytte disse grensene, og det gjør at vi må nå snakke med dere rundt disse tingene. Det er dere foreldre som kan håndtere dette. Det er viktig at dere engasjerer dere i ungdommen. Passer på at de ikke signerer kontrakter. Kontraktene er i utgangspunktet ugyldige så lenge de er under 18 år. Men som 18-åringer så vil de risikere å binde seg til kontrakter som gjør at de står økonomisk ansvarlig hvis en buss for eksempel skulle brinne opp. Det er viktig at dere som foreldre engasjerer dere i skolene, engasjerer dere altså overfor skolene, og setter krav til at russ ikke skal bli en del av utdanningsløpet. For det tar mye krefter, mye ressurser, og mye fortvilelse, som for eksempel når de gjør dugnad, og den som har bestilt dugnaden ikke gjør opp for seg, og ikke betaler arbeidet som er gjort. Mye tid og krefter tar fokus, altså det å russetiden, som nå har blitt veldig lang, tar mye tid og krefter fra skolearbeidet.
det som politiet ønsker da, fremover, det at vi skal være der for å sørge for at ungdommen deres får informasjon fra en tredjepart, oss. Men vi trenger dere til å ta disse samtalene rundt middagsbordet med bevisstgjøring av ungdommen deres. Gjør dere det, og stiller krav til de, sørger for å være til stede når de kommer hjem fra en fest, som dere mistenker kan være et forløp til en russefest. Vær til stede, se de i øynene, ta vare på de, de gangene det går galt. Og back de gjennom den tiden som kommer, ved å gi de gode råd. Takk. I dag så har vi hørt mange historier, både om hva som kan være bra, og hva man kanskje bekymrer seg for når det gjelder å begynne på videregående skole, og også ha en russefeiring. Det er mange fine som har tatt og bidratt i programmet i dag, og det setter vi stor pris på. Og de som vi er ekstra glad for har delt mye, det er jo selvfølgelig de det gjelder i dag, ungdommene våre. Og nå skal Lukas og Isabel gi de siste rådene til foresatte. Vær så god. Ja, det er jo viktig å snakke med ungdommen din og være nysgjerrig og åpen og ikke avvise oss, selv om vi kan være uenige hjemme. Og det å huske at videregående skole er mer enn bare russefeiring, og at det er viktig at du snakker med ungdommen din om hva de har lyst til av linje og skolevalg, sånn at de ikke velger linje og skole basert på grupper, da. Ja, og det er viktig å hjelpe ungdommen for å bli trygg på valget de skal ta. Og da ikke at de skal ta det på vennene sine kompromisser. Tenk sammen om hva slags feiring de vil være med på da de blir russ. Snakk om den psykiske helsen jevnlig hjemme i huset. Vi trenger dere, og da er det viktig for oss at dere er tilgjengelige og edru og trygge, sånn at vi kan tørre å komme til dere hvis det skjer noe vanskelig.